Takk, president. Jeg har følgende spørsmål til fiskeri- og kystministeren. EFTAs overvåkingsorgan ESA godtar ikke den norske gjennomføringen av EUs havnesikringsdirektiv. Direktivet berører rundt 600 norske havner. Hvilke konsekvenser og kostnader kan dette få for norske havner, og hva akter regjeringen å foreta seg for å unngå at en rekke norske havner må stenge hvis ikke norske tilpasninger kommer på plass? Statsråd Lisbeth Berg-Hansen. Sjøtransport er viktig for norsk eksport og import av varer, og regjeringen jobber derfor for at transport på kjøl skal være effektivt og konkurransedyktig. Havnene er med det en del av et internasjonalt transportnettverk som må oppfylle internasjonale regler og forpliktelser. Norsk oppfatning har vært at vi gjennom forordning om sikkerhet og terrorberedskap fra 2004 allerede oppfylt våre forpliktelser i henhold til havnesikringsdirektivet fra 2005. Flere EU-land har hatt tilsvarende tilnærming som oss. Høsten 2010 kom imidlertid EU med strengere føringer for tolkningen av direktivet, og ESA har fulgt opp med inspeksjoner og pålegg. Den norske tilnærmingen til havnesikringsdirektivet er derfor revurdert, sånn at det nå må gjennomføres sårbarhetsvurderinger for flere norske havner enn det som vi tidligere har ansett som nødvendig. Konsekvensene for havnene er at det må utføres en ny sårbarhetsvurdering eller en gjennomgang av foreliggende vurdering etter reglene i havnesikringsdirektivet for alle de ca. 600 godkjente ISPS-terminalene. De nye føringene medfører at det ikke bare er selve havneterminalen, men et større omkringliggende område som skal vurderes for eventuelle sikringstiltak. Dersom sårbarhetsvurderingen viser behov for ytterligere sikring, skal det utarbeides en sikringsplan. Jeg vil imidlertid understreke at krav om å utføre en sårbarhetsvurdering ikke er det samme som krav om at det skal iverksettes tiltak. Kostnadene knyttet til gjennomføring av sårbarhetsvurderinger og eventuelle tiltak må på vanlig måte bekostes av havnene selv. Det er anslått at kostnadene for å utføre både sårbarhetsvurdering og sikringsplan vil ligge på ca. 10 000 kroner per havneterminal. Dersom det unntaksvis må gjøres en helt ny sårbarhetsvurdering for en havneterminal, er kostnadene anslått til et plass mellom 30 000 og 50 000 kroner. Om sårbarhetsvurderingen avdekker behov for tiltak, vil det påløpe ytterligere kostnader, avhengig av type tiltak og omfanget av tiltakene. Det er derfor ikke mulig å være mer konkret i forhold til kostnadsspørsmålet. ESA har gitt frist til 1. januar 2012 for å ferdigstille sårbarhetsvurderingene, og 1. juli 2012 for utarbeidelse og implementering av eventuelle sikringsplaner. Som sagt er skip og havner en viktig del av vårt transportsystem. Kystverket bidrar derfor aktivt med veiledning og bistand til havnene, sånn at alle planverk og nødvendige tiltak kommer på plass innen fristene som er satt. Arbeidet har høy prioritet, og de fleste havnene er godt i gang. Jeg legger derfor til grunn at vi kommer i mål i tide. Ivar Kristiansen til oppfølging. Ja, president. Jeg takker statsråden for svaret. Grunnen til at jeg tar dette spørsmålet opp i spørretimen, er jo at jeg ønsker at vi ikke skal komme i en situasjon hvor en rekke havner i Norge, og de fleste havner i Norge har en særdeles viktig knutepunktfunksjon, og er av avgjørende virke for det levende liv i de lokalsamfunn de skal betjene. Derfor så stiller jeg meg jo spørsmål om regjeringen har tatt litt for lett på dette direktivet. Det er jo ikke kostnaden med selve analysearbeidet som fra 10 til 50 000 som statsråden henviser til, men at man er i stand og blir gjort i stand til å foreta det analysearbeid som ESA faktisk ber om. Og vil man rekke å få gjennomført dette arbeidet innen fristens utløp 1.1.2012? Statsråd Berg-Hansen. Det med EU-direktiv er jo en krevende øvelse. Som regel så har jeg inntrykk av at vi blir kritisert for at vi for lett tar innover oss alt som kommer. Det er det som er kanskje normale kritikken. I det tilfellet når det gjelder det direktivet her, og havnesikringsdirektivet, så har vi jo lagt oss på en fortolking av det som flere land også har gjort.
Så har vi da registrert at EU har strammet litt til. ESA har fulgt opp på det området, og vi har hatt en dialog med ESA på det punktet utover vinter, vår og tidlig sommer. Men som da enda i at vi har akseptert at her må vi jo legge strengere tolkning til grunn. Det er jo da bakgrunnen for at det ble sendt et brev til havnene, og Kystverket prioriterer dette, og med den kunnskapen jeg har i dag, så både håper og tror jeg at vi skal rekke de fristene som er satt. Ivar Kristiansen. Ja, det er jo betryggende at statsråden håper og tror, men jeg er litt opptatt av hva slags dialog regjeringen har med ESA og oppfølging av dette direktivet. For bakgrunnen er jo selvfølgelig det vi alle sammen kjenner til, det er terror og terrortrussel og så videre, og hvor det samme regelverk må følges opp i Norge som innad i den europeiske union. Og her har man i utgangspunktet fortolket direktivet på sin måte fra nasjonalt ståsted i Norge, som har vist seg ikke være tilfredsstillende. Så mitt oppfølgingsspørsmål nå til slutt går på hvordan konkret jobber regjeringen i sin dialog med ESA og konkurransetilsyn og lovverk på EUs hånd for å sørge for at vi ikke kommer i den situasjonen at vi risikerer at en norsk havn må stenge sin drift, sin virksomhet, med de negative konsekvenser dette gir. Statsråd Berg-Hansen. I det tilfellet her så er jeg i hvert fall veldig betrygget, for jeg har fått oversikt over all den kontakten som har vært mellom norske myndigheter og ESA. Og det har vært en brevveksling over en periode som var mest intensiv i februar, mars og utover våren i år. Men der man da kom til et punkt at man varslet ESA om at man da godtar den strengere føring for tolking av direktivet, og varslet da i brev om det. Hvorpå da Kystverket selvfølgelig får i oppgave å videreføre da denne kontakten med havnen, og bistår havnen og jobber aktivt og målrettet, sånn at man da skal nå denne fristen, så man ikke kommer i den situasjonen at nå blir jo ikke havnen da fysisk stengt, men båter som da i tilfelle går til havn som ikke har den nødvendige godkjenningen, vil jo kan risikere å få en mer nøye inspeksjon etterpå. Men igjen, utifra den kunnskapen jeg har, så har jeg grunn til å tro at vi skal rekke fristen.